Leseforeningen i kveld skal dreie seg om den velfødte, feite og indignerte forfatteren fra Stavanger. Kielland har mange ansikter. Biografien gir et komplekst bilde. Han var lapsen som ble født med sølvskje i munnen. Han var mannen som spiste av tre tallerkener til dagen. En for poteter, en for grønnsaker og en for kjøtt. Han var den mest radikale forfatteren i sin samtid. Så radikal at han ikke ble tildelt diktergasje. I protest mot vedtaket så ga vennen Bjørnson fra seg sin gasje. Og denne konflikten ga støtet til splittelsen av Venstre i 1886. Kielland var rastløs. Han oppholdt seg i Danmark, han reiste til Paris, for så vende hjem igjen, mens han hele tiden lengta etter sitt orre på Jæren. Kielland var forretningsmann og teglverkseier. Han var avisredaktør. I 1892 ble han borgermester i Stavanger. Og han døde som amtmann i Molde. Kiellands skjønnlitterære forfatterskap strekker seg over en periode på bare 14 år. Men på dette korte tidsrommet så rekker han å skrive flere skuespill, noveletter og hele 9 romaner. Flere av de regnes for å være noen av våre viktigste verk. Og de er også med på å legge grunnlaget for den norske litteraturen. Gammel og Vorse, Fortuna, Gift og så videre. Og i tillegg til alt dette så kommer brevene som han skrev.